Selma Mås vant prisen for best charisma. Jeg må bare si, you out there, Republicans, you haven't seen all of me yet. There's more. Best piano of the land gikk til Dan Børge Akerø. Tusen takk. It's a crazy, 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 crazy. Thomas Gjertsen mottok prisen for best beautiful man. Til alle dere som ser på, og jeg vil at dere skal vite at det å være artist, det handler om veldig mye mer enn det å være pen. Tusen takk skal dere ha. Best metal gikk til Nils Olof til Bro. Karen Marie Ellefsen mottok prisen for best make-up. Vi fikk se verdens flinkeste hund opp til. Silje sang The Echo of Love. Dramatikk og brann på scenen. Fredrik Skavlan vant for best pop voice. Atle Antonsen fremførte Bowling Bowling. Og best hiphop gikk til X-Ray Boys. World Awards. Prisutdelingen der alt kan skje.